Hei sånn alle sammen, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Ja. Sånn, uansett. Nå så bare går jeg med en tur. Jeg skal gå til byen. Og forresten, bare se på det her. Oi. Se på det her. Altså, det er jo kjempefint, det er jo det. Og der. Der, ja. Der har vi den berømte fjellet som heter Frosken. Så ja. Jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle gå litt utenfor komfortsonen min, for det her er en utrolig liten bygd. Så det at jeg filmer meg selv her, det er veldig sånn... Hæ? Hva er det du driver med? Ja. Jeg kom ned på motorsykkel til og med. Og det kommer masse biler, og det syklet nettopp to stykker forbi meg. Som så litt rart på meg, men det er jo ikke så farlig. Jeg merker at det er veldig, veldig varmt. Noe som er rart til å være her. Men ja, jeg kan egentlig bare filme mer når jeg kommer litt utover. Jeg tenkte at jeg skulle på kaja. Så jeg kan jo filme litt der. Jeg filmer med speilrefleksen, så det begynner å bli ekstremt tungt akkurat nå. Så ja, vi bare snakker senere, rett og slett. Sånn, da har jeg beveget meg ut mot, eller jeg har vært på kaja en stund, jeg har spist softis. Så hvis dere finner et sted i Norge som har kiwi, strøssel og sur jordbær, ta halva av hver. Gud, det er så godt. Uansett, jeg kan jo vise dere litt hvor jeg er nå. Sånn. Der har vi geita. Så. Ja. Uansett så går jeg nå over en skikkelig trang bru. Egentlig kommer det to biler i møte her, så går ikke det. Kan jo komme til lille fartøysvær, det er litt sånn. Det er det. Men uansett, så tenkte jeg at jeg skulle gå veldig mye. De som man har fisk på, her ikke. Jeg vet ikke hvor lenge eller hvor mye dere hører meg nå, fordi det blåser ganske kraftig. Men jeg kan jo vise dere når jeg er kommet ut dit. Det er et stykke igjen å gå. Og akkurat nå så kjørte ferja ut også. Jeg tror det er hurtigruta. Så ja, hun er vel for langt. Herregud, jeg begynte å snakke som de møtte. Ja, uansett, jeg kan jo gå ut, og så kan jeg se litt når jeg kommer dit. Da har jeg kommet meg ut til de der, var det jeg mente. Her henger det masse fiskehoder. Jeg tror det er torsk. Ja, samme der. Uansett. Så tenkte jeg at jeg skulle gå ut til fiskekjæringa nå. Så kan jeg vise dere litt rundt. Jeg regner jo med at noen av dere har vært her. Det er jo et veldig, veldig kjent feriested. Så ja, jeg kan jo begynne her.
Det er litt tung akkurat nå. Jeg bruker sperrerefleksen. Så det er litt sånn... litt tungt. Men det går fint. Jeg skulle virkelig ønske at jeg hadde hatt båt, så kunne vi dratt ut. Men det har jeg ikke. Men jeg kan jo vise dere litt hvordan det faktisk er her. Det er veldig fint at den er sånn skumring rundt den. Det er kjempefint her. Her har jeg da hvert år. Så... ja. Her er jeg... oi! Det er ikke så lett. Her har jeg hvert år. Så... ja. Det er veldig, veldig koselig. Jeg driver og hører på podcast, skjønner dere, så derfor har jeg i ørene, så jeg hører egentlig hva hun, de som prater, jeg hører på podcasten Sunniva og Vanessa, tror jeg. Ja, tror det er det. Jeg husker ikke helt, men i hvert fall, jeg kan gå ut til fiskekjæringa, og så kommer jeg tilbake. Ja. Sånn, da. Jeg er ved vaskekjæringa. Fiskekjæringa! Hun er der. Der står hun. Der står hun. Og hurtigruta gikk akkurat forbi. Nå kommer det en fiskebås. Masse måker. Og hurtigbåten kommer også der. Så... ja, jeg vet ikke helt hva egentlig denne bloggen her skal handle om, men det var nå en liten blogg, rett og slett. Så, ja, jeg vet ikke om dere kan høre meg, men jeg kan jo vise at det kommer fiske, at det kommer fiskebåt. Der kommer den. Den er mye nærmere enn det som det ser ut som, altså. Det er masse måker. Ja. Eller faktisk så er det den val-sightseeing-båten, faktisk. Og der kommer hurtigbåten. Og det er jo faktisk et nydelig vær her i dag, for en gangs skyld. Det er jo litt gøy. Så. Og hurtigbåten med en seilbåt. Den kommer til å få en del bølger. Der tror jeg en raftingbåt kommer. Du ser den der. Den kommer i full fart. Ja, den der. Det er valfangstbåten, eller valfighting heter det vel. Der kommer raftingbåten. Jeg driver bare og viser dere alle båtene her, ja. Men jeg synes sånn er litt gøy, så får dere vurdere selv om dere har lyst til å se på, egentlig. Den der båten... oi, der har jeg faktisk prøvd. Det er sinnssykt gøy. Den kjører... den har to motorer som den kjører etter. Så ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal vlogge om egentlig. Jeg bare sitter her. Så ja, nei, kanskje vi bare skal si ha det nå, og så kan jeg heller vlogge igjen en eller annen dag, og så kan jeg legge den ut når jeg kommer. Ja, da sier vi ha
det for I dag, og så det jo 2 sekunder for dere, så ja. Ha det! Da det et par dager senere, og jeg skulle egentlig ta med dere ut I marka I dag. Men det høljer ned, så det skal jeg ikke gjøre. Så jeg tenker at vi bare avslutter denne vloggen her, så får det heller bare bli en liten vlogg. Så ja, håper du likte denne videoen. Gjerne gi den en tommel opp og kommenter under kanskje hvor du I sommer. Og ja, håper du har en fin dag som sagt, og så snakkes vi I min neste video. Ha det!